Påske, så då kan vi kosa oss lite extra. Chips. Ta chipsen i halsen. Så hvis vi først skal være litt gal med her nå, og virkelig feire med stil, hey, matche. Crack up a cold one. Nå koser vi oss. Jukse. Innom fuglefamilien og stjeler litt internett av dem, så kan du laste opp bloggen via. Okay. Jævlig koselig. Den lastes opp da, så... Gave fra Damsgaard. Takk. Ha det bra. Tilbake igjen til huset. Nøkker her, som dere ser. Så nå skal jeg endelig gjøre det jeg var kommet her til utsida for å gjøre i påsken. Lese litt tegneserier først. Så skal vi flytte oss over til bok. Skrive litt. Jeg har tatt med meg malesaker da. Det var en ting jeg glemte som er ganske praktisk å ha. Så du skal male. Pensler. Killeren. Folk her på utsida er magiske. Trives veldig godt her. Bro. Ja, vi er glad. Ja, det ser bra ut. Skulle liksom få dørliv da, åpne dette vinduet. Nå sitter jo den fast så faen. Oi, helvete. Jævla smart, helvete. En dag der jeg skulle slappe av, så får jeg dette bli et jævla eventyr, det jo. Det er en centimeter her.
Yes! Ah, yes! Jeg trengte en kvinnes touch. Yes! Mm, oi, helvete. Oi, satan! Helvete! Hvis det ikke koser meg nå, så vet faen ikke jeg. Bøker, pizza, cola, utsikt, alene, digg. Den lille ferien jeg har hatt her nå, på Utsira, kjenner jeg har hjulpet mye på psyken, og på tanker, følelser, og hvem jeg er og hvor jeg står. Vi mister veldig mye kontakt med oss selv, da vi hele tiden omgir oss med falske venner, jobber med hate, gjør meningsløse ting som vi ikke har lyst til, sløser tid, energi og kjærlighet på piss. Veldig viktig å ta avstand fra all teknologi, og virkelig være alene med seg selv og tankene sine. Veldig glad for at jeg liker å oppsøke mørket. Jeg trives veldig godt her. Jeg liker ensomheten. Jeg liker å være på en øy der det ikke er lett å få tak i meg. Jeg liker å ikke være tilgjengelig. Så paradis eksisterer. Paradis er Utsira.